Dette er Fanny Svendsen Bjerkås. Hun er 19 år og kommer fra Jevnaker. Så der er det. Nå er jeg egentlig litt nervøs, kjenner jeg. I dag er hun i Hønefoss og nystartet Pure Skin Medical AS, som er spesialister på hudbehandling og figurforming. Fanny har et problem med kviser. Nå håper hun endelig på å få hjelp. Hei! Hei. Velkommen! Takk! Er det Fanny? Det stemmer. Du skal til Linda i dag? Ja. Kan du bare få være med meg, så går vi på venteværelse, ja. Så er det snart klart. Så bra. Sånn. Vær så god, da kan du bare sette deg ned her og vente litt. Ja. Har du lyst på en kaffekopp? Ja, takk. Ja. Ja. Skal jeg gå hen? Jeg er skikkelig spent, faktisk. Ja. Litt nervøs. Hva er det du forventer deg? Forhåpentligvis å bli kvitt det problemet jeg synes jeg selv har. Da. Mm. Så, ja. Er det noe du føler at du sliter litt med, eller har slitt med? Ja, det har jo vært et mindreverdig kompleks, da. Selvfølgelig. Så det er noe jeg vil bli kvitt. Geri Candela er lege og eier av klinikken. Hei! Spørsmål. Takk. Trine inn, så skal vi snakke litt mer om pakken din. Ja, det kan vi gjøre. For han er riktig informasjon til pasienten ekstremt viktig. Ved akne så skjer det at gangen blir tilstoppet, gjerne med døde hudceller, og så får du en opphopning av talg. Da. Så det er det som vi skal vise deg et annet bilde. Her ser du en typisk sånn whitehead hvor talgen har hopet seg opp, men uten at det har blitt infisert. Jeg tror det egentlig har veldig mye med det der dagens samfunn å gjøre. Kroppspress, ser andre jenter, ser bedre ut. Altså, man legger merke til andre jenter. Da. Og, ja. Og da blir det litt sånn her, sånn som jeg går jo ikke på treningssenter uten å sminke meg først. Noe som burde vært helt unødvendig å gjøre. Men det er rett og slett bare, du føler deg fæl uten sminke og uten å få dekket det til. Og det gjør jo noe med deg som person, at du blir mye mer utrygg på deg selv. Ja, jeg opplever det som en fordel å ha en medisinsk bakgrunn når man går inn i dette feltet. I og med at det er så mange forskjellige metoder og teknologier som utvikles veldig raskt nå. Ikke alle er like gode, og jeg tror det er viktig å kunne lese seg fram til ved å lese studier hva som er bra for pasienter. Nå legger jeg inn Fanny på Visia-analysemaskinen. Det blir en lang dag for Fanny med hudanalyser i det siste av tilgjengelige spesialutstyr hos Pure Skin Medical. Får hun gjort noe med plagene, eller må hun reise hjem med uforrettet sak? Og vi skal forflytte oss 12 mil nordover til Gjøvik og inn i treningens verden. Toten Treningssenter AS er ekspandert i hele Oppland og Buskerud med hele 7 topp moderne treningssentre. Det sosiale er satt i høysetet sammen med høy kompetanse hos trenerne. Og her kan du trene både i grupper og individuelt. Vi skal treffe Petter. Han er ikke helt som andre menn oppe på Toten. For Petter, han skal nemlig danse zumba med jentene. Petter føler seg som eneste hane i flokken. Zumba har blitt den store favoritten, og han gleder seg. Nå skal vi på zumba. Det er ukas høydepunkt. Det er Petter og damene. Ja. Fortell litt. Nei, det er zumba, det er 2 ganger i uka. Tirsdag og fredag. I tillegg så er det zumba på Raufoss, men der er det ikke så ofte jeg har tid til å være. Fordelen med Toten treningssenter er at man kan trene både på Raufoss og Lena og Gjøvik. Det er veldig praktisk da, når en farter litt rundt i distriktet. Skal vi gå inn, eller? Ja. Nå er det vel teamet der inne nå da, som holder på. Er dere klare? Flott. Da skal vi sette i gang med å kjøre knebøy. Det er jo en morsom jobb å jobbe i treningssenterbransjen. Vi er en stor lekeplass,
Nå har jeg jobbet i helsevesen i mange år og sett mye syke folk og mange som har tullet med helsa si. Her kan jeg få lov å være med og gjøre at folk får bedre helse og drive forebyggende. Jeg blir jo veldig glad når jeg ser at folk opplever mestring i det de gjør. Jeg tenker at veldig mange tenker at dette ikke noe for meg. Og når du da ser at folk finner treningsgleden, det jo kanskje det aller morsomste. Og det å kunne være med og motivere folk til å yte det lille ekstra, da. Veldig mye kjekke damer i alle aldre. Så det moro. Blir litt mobba på jobben, da. Jobber jo litt mannsdominert yrke med mye karer. Og det sånn at jeg hører helt greit i lunsjen at de skal kjøpe rosa trikot til meg. Da. Og det har sagt det helt greit, det skal jeg gå med hvis noen av de andre karer blir med på en sumbåttur. Men jeg ganske trygg på at ikke de blir med. Men blir med, skal jeg stille i rosa trikot. Det går bra. Fra Gjøvik skal vi over til Elverum. Det dreier seg om dyr og familiebedriften til Frode og Janniken Larsen. Nei, det er litt... Jeg skal ha en sånn gulvvasker, men de er så dyr, så da vasker jeg selv. Man har en maskin inn på lagret her. Men det får vi ta siden. Det blir noen runder. Runder med moppen. Det er sent på kvelden i Elverum, og de to er fortsatt på jobb. Janniken vasker gulv, mens Frode står ute. En semitrailer har akkurat ankommet, stappfull av fôr og andre varer, både til hund, katt og hest. Nå får vi varer fra Tyskland, fra Dr. Klover. Nå kommer det 38 paller. Fleste bestemt og skal videre distribueres ut i nord i Norge. Noen ting skal sørover, og det er stor trailer med henger nå, får vi en ny en om 10 dager. Og mens varene losses, dukker det opp sent anmeldte kunder i butikken hos Jannike. Hei, hei! De har en dobbelmann med problemer. Hei! Ja, du var fin, jeg vet ikke. Ja, det var du da. Ja, ville du ha noen hjelp? Ja, jeg skulle hatt noen sensitive fôr for ei som litt allergisk. Ok, hvordan allergi er det da? Det med sånn kløe og ører og litt sånn, så det må ha lite proteiner. Lite protein? Ja. Hva har du brukt før da? Den sensitive lam og ris. Ok, da kunne du kanskje ha gått på det som har med hjort og potet å gjøre. Eller enten annen potet, altså det er søtpotet da, og så er det hjort og potet. Mm. For der er det bare en proteinkilde, og så er det proteinkilden er hjorten. Ja. Er det kresende? Nei. Nei, det går ned det meste. Men har det mye proteinkuler og sånn, eller? Det er jeg litt usikker på. Ok. Har du vært det veterinæren med, eller? Ja, jeg har vært det. Så vi skulle helst minst proteiner, men det var greit hvis det var én. Ok, ok. Frode overvåker lossingen, og timene går. Janniken har funnet riktig fôr til den fortvinte hundeieren. Hun forklarer. Det er ikke alle sammen som vet hva det er som plager hundene. Det kan være alt fra rødsopp, proteinkuler, det kan være hundene som reagerer på maten, spesielt kornprodukter. Kornprodukt skal jo heldigvis heller ikke hundene ha, altså det er ikke drøvtyggere. Det er kjøttspisere. Og da anbefaler vi et rent fôr. Frode og Janniken er selv hundeeier av denne lille sjarmøren, samt oppdrettere av schæferhund. Fôret de likte så godt, var ikke lenger å få tak i Norge. Og det var slik det hele startet. Så for 5 år siden så prøvde vi å importere en palle. Eller vi importerte en palle med fôr for eget bruk. Og det gjorde vi 1 gang, 2 gang, 3 gang, men det var kjempedyrt. Da fant vi ut at vi åpnet litt for andre. De andre fant fort ut at dette var et veldig bra fôr, og sånn startet det. Med 1 palle, 2 paller, 3 paller i slengen, så ble det 10 paller i slengen, så ble det 30 paller i slengen, og i dag så importerer vi ca. 70 paller i måneden. Dette er Redingo. Det kommer fra Australia. Det er
faktisk enkelte butikker i Norge som har noe fra før, fra det gamle sortimentet. Men det har vært litt vanskelig å få i tak i det. Derfor har vi tatt det inn nå. Og da ser jeg det som en sånn ja, julekveld. Åpne og sjekke hva som er oppi. Nå vil vi se. Ja, hva er det egentlig oppi disse eskene? Og får Frode inn alle varene fra traileren før det blir langt på natt? Vi skal nordover, til Lillehammer, og på virusjakt sammen med en topp moderne databedrift. Hei, velkommen til Ikom. Her er vi 60 ansatte som driver med ganske tung IT. Da blir vi inn og ser om dere skjønner noe av det. Nå skal vi inn til vår servicedesk, som er en av de viktigste punktene hos Ikom. Dit ringer våre brukere hvis de har noen problemer. Og den gjengen som sitter her inne, de løser det meste. 80% av problemene som oppstår løser de inne på servicedesk, så du kan gå inn der og kikke. Med både private og offentlige kunder som alle har sine data lagret i Ikom sine servere, er det lett å forstå at hackere gjerne vil angripe. Når en PC blir infisert, sitter denne karen klar for å gå på virusjakt. Sånn når noen ulovlig tar over maskinen din og vil ha penger for å åpne den igjen. Nå ser vi på en filmserver som for en kunde som hvor uheldig fått virusangrep. Kryptovirus. Der vi ser filen som brukeren har tilgang til er rett og slett kryptert og er umulig å åpne. Dette er vanlige da, dokument som brukeren bruker til vanlig. PowerPoint-presentasjoner, Word-dokument og så videre. Og det som egentlig alle filer som er interessante for brukeren, det de som blir utsatt for sånne krypteringsangrep. Det de vil er at du skal betale for å få en nøkkel for å åpne opp disse filene. Og det er ikke sikkert du får en nøkkel en gang. Men du er med på å finansiere kriminell virksomhet med å betale. Vi vet ikke eksakt hvor dette angrepet kommer ifra. Men mest vanlig er da Russland, Kina og landene i det området. Hva gjør du nå for å bli kvitt det? Nå kjører vi da en restore av filer som vi har backup av. Legger den der og rett og slett sletter alle krypterte filer. For de får vi ikke brukt til nå. For dere har de filene lagret her hos dere. Fortell om det. Ja, vi har alle kundedata ligger lagret på sentral backup, så vi har kopier av alle filer. Så det er ikke noe stor sak for oss å hente tilbake det her. Ikom ble startet i 2003 som IT-avdelingen til Lillehammer, Øyer og Gausdal kommune. Og så har selskapet utviklet seg til å ta på seg mer ansvar for andre bedrifter og sånn. Så vi har blitt et aksjeselskap og kan dermed ekspandere og ta kunder fra andre steder enn bare det offentlige. Nå skal vi ned i datasenteret, som er et av de største, ikke største, men et av de beste datasenteret i Norge. Et av verdens grønneste datasenter. Der har vi all dataen vår, så det er hjertet i organisasjonen egentlig. Så skal vi ned og ta en kikk på hvordan det ser ut. I dette datasenteret får man ikke gå uten med en som er klarert. Svært få har fått være med inn i det hemmelige rommet. Vi skal tilbake til Hønefoss. Der begynner Fanny, som hadde problemer med akner eller kviser, å få noen svar. Hei! Da skal du hilse på Fanny. Da er vi klare for en visia-analyse. Ja. Hvis du starter med å sette haka di her og panna di inntil der. Sånn ja. Der, og så du ser et sånt hakk der. Sånn ja. Og så kan du få lov til å lukke øynene. Nei, den her viser da ulike hudproblemer, som den sier da noe om. Det første bildet, det sier noe om flekkene som du ser helt på overflaten av huden din. Det kan være sånn som kviser, føflekker, pigmenteringer, okay, som vises her. Det som er relevant her da, i forhold til de problemene du har med kviser, er jo porfirinene.
Det er en bakterie som ofte liker seg i porene, som kan være årsaken til at det blomstrer litt med kviser. For meg har det vært veldig viktig å velge folk som har høy kompetanse, og som er gode til å kommunisere, og som er veldig opptatt av pasientens og gi pasienten aller beste behandling de kan få. Hei, Linda! Hei! Da kommer jeg med en kunde til deg. Hei, velkommen! Du kan bare ta deg på beina og så legge deg her, du. Ja. Sånn. Ligger du bra der? Ja. Nå tar jeg på deg en sånn glykolsyrerens. Mm. Det er lik den som du har brukt hjemme nå som forbehandlingsrens. Og det er jo da for å åpne huden sånn at du får pilen da ned i mellomste hudlaget. Hvor du der skal jobbe. Det er jo gøy å se om det funker da, om det blir resultater. Man ser det gjerne rett etter første pil, at det skjer en forandring. Og vi får åpne opp huden, og talget kommer ut. Så i morgen tidlig så vil jeg tro at porene dine er ganske åpne. Så de svarte prikkene, og sånn når du renser da, de vil bli betydelig mindre. Og kvisene som du har her, de vil jo roe seg jo. Foreløpig så har vi satset på særlig to ting. Det ene er hudforbedrende metoder. Det andre er figurforming. På det hudforbedrende så har vi vært ganske nøye i vårt valg av kremer. Og da medisinske kremer som påvirker huden på en måte at man får huden til å oppføre seg normalt igjen. Etter å ha vært i en aldringsprosess. I tillegg så har vi en avansert laser som hjelper oss å korrigere der hvor det allerede har skjedd skade. Det kan være aknear, det kan være utvekster som man har hatt helt ifra fødselen av. Det kan være utvidede kar, og det kan være pigmenteringer som man har fått av vår største fiende, sånn sett ytterfiende, og det er solen. Når det gjelder figurforming, så har vi satset på tre metoder. Det går på fettsmelting med radiofrekvens, det går på ultralyd, og det går på muskelstimulering for å sørge for at det laget som ligger under fettet strammes opp, slik at vi får et best mulig resultat. Da pensler jeg på syrebehandlingen raskt. Mm. Og den trekker da ned i mellomste hudlaget, og det er der den skal minske talgproduksjonen da. Og nå er jeg ganske rask, og du vil merke det at det svir ganske bra. Hvor er det? Bare lokk øya dine, du Fanny. Og den her skal ligge på veldig, veldig kort tid. Og da tar jeg på når jeg tar på vann, nå etterpå, så nøytraliserer vann syre, sånn at da vil det slutte å svi med eneste gang. Da bruker du hjemmeproduktene som avtalt, ja. Og så sender du meg meldinger eller ringer hvis det er noe du lurer på. Mm. Om det virker, får Fanny svar på om noen uker. 16 mil lenger nord, på gamle Stølen i Etnedal, møtte vi Karl Bergum. Sammen med sin far Kjell har de bygd ut et stort fjellområde for hyttebygging. Ja, vi får bare bytte bil, for vi trenger en ordentlig bil som drar litt. Nå skal vi opp og vise en visningshytte som er satt opp av Saltdalshytta. Som kunden synes virker interessant og er innenfor deres mål. Etter det så skal vi rundt og se litt på hyttetomter som kunne passe til den hyttemodellen. Vi driver med hytteutbygging på Gamle Stølen.
Vi har også en kafeteria og restaurant, skianlegg. Vi driver med løypekjøring, alt fra brøyting, vann og kloakk, vedlikehold. Vi har egentlig det meste utenom selve byggeprosessen. Sånn, vet du. Saltalshytta. Smart 128. De skal være med inn, de også, kanskje. Ja. Mens pappa Kjell er i Oslo i møter, er det junior som styrer bedriften på hjemmebane. Områdene her oppe er nydelige. Slik fremstiller senior det i sin egen reklamefilm. Gamlestølen i Valdres er et av de fineste fjellområdene i Norge. Her i hjertet av Sør-Norge ligger fjellidyllen hvor du kan få oppfylt hyttedrømmen din. Vi jobber for å bygge opp noe, og så i etterkant kunne styre det på en bra måte og leve av det. Du jobber sammen med faren din? Ja. Hvordan går det? Det går fint det. Av og til så må vi kanskje ta en liten pause og jobbe hver for oss med våre ting. Men vi jobber bra sammen som et team. Vi kunne ikke gjort dette alene, noen av oss. Det er klart han har vært bygget opp mye, eller han har gjort det meste alene, men jeg tror han synes det også er bra å få litt avlastning nå, at jeg jobber her. Ja, nå skal vi bare finne nøkkelen til å låse opp her, så får det. Nå husker jeg ikke hva koden er. Jeg ble så stresset at jeg ikke husker den. Kommer Carl til å huske koden? Blir det visning av hytte og tomt? På Gjøvik, noen mil lenger sydvest, er stemningen helt annerledes. Er vi klare? Har mørkt her i dag. Hvor er Randi? Hallo. Det ser da vitteligen ut til at Petter er i store form før Zumba-teamen på Toten treningssenter. Men ikke alle er med i grupper. Det er rimelig fullt denne kvelden, og egentrening er en viktig del. Mulighetene er mange, og snart tyter sydlandske rytmer ut av høyttaleren i salen til Petter og damene. Er dere klare? Ja. Er dere klare? Jep. Takk. Det som er artigst er kanskje det sosiale. Så er det bra at man kan få litt trening med siden. Det er først og fremst treningen som gjør at man reiser litt. Egentlig, men etter hvert så har det blitt mye av det sosiale. Veldig, veldig mange dyktige instruktører på veldig mange forskjellige teamarter. Så det blir nesten som en går i hver dag hvis man har tid til det. Ja, ja. Kona er nattevakt, så jeg får nesten dusje hjemme i dag. Hallo. Hallo. En vellykket kveld på treningssenteret er over. Vi skal forflytte oss 5 mil lenger nord til enden av Mjøsa og til Lillehammer. Endelig skal vi få være med inn i det strengt bevoktede datarommet til Icon. Sånn, da kan jeg ikke bli med inn her, men koden min får ikke til å se. Nei, det skjedde du, ja. Så kom du inn her. Da kan jeg bli med inn i det aller helligste. Her er det begrenset avgang, men nå er det ikke så heller, så jeg skal få med en tur inn. Fysiske servere.
Vi har rundt cirka kanskje 800 virtuelle maskiner. Her er det over 200 terabyte med lagring og vanvittig mye prosessorkraft og minnekapasitet. For de som vet å virtualiserte server her, så er jo de 8 fysiske serverene her kjører alene rundt en 400 virtuelle maskiner. Så her er det mye datakraft. Her har vi også strømløsningen vår, så i tilfelle at vi går mister strømmen, så slår UPS-en inn, og en generator vil starte opp og ta av i driften av datasenteret. Her har vi det tekniske i kjøleløsningen. Her er det redundante pumper, så skulle den ene feile, så vil den andre overta. I tillegg så bytter de om å kjøre sånn at begge to går jevnlig, så vi ikke skal få noen problemer med det. I tillegg så har vi her varmepumpa som forsyner fakkelgården med varm luft på vinterstid. Da har dere fått sett Ikom sitt datasenter. Her er da en av varmeradiatorene som gir varm luft i fakkelgården, som da rett og slett har overskuddsvarmen fra datasenteret. Men da er det på tide at jeg gjør litt teknisk arbeid. For selvstendig næringsdrivende finnes det sjelden en 8-4 jobb. På Elverum tar Jannik og Frode natta til hjelp når det kommer varer både fra Australia og Tyskland. Aha! Det der er kult, vet du. Madresses, ja. Ja, jeg kan ikke klippe sunnsekken. Ja, men jeg må ha lagret det. Dette er kvalitet, altså. Skikkelig stilig. I Dr. Claude-serien består det av 11 typer tørrfôr, 18 typer våtfôr, og i tillegg så er pelspleie for ledd, muskulatur, pigment, alt til sammen 368 produkter til hund og ca. 85 til katt. I tillegg så har vi til hest, til travhest, og trening og utvikling og helse. Endelig begynner trailingen å tømmes. Men det er fortsatt noen timer igjen før Jannik og Frode, som i de nærmeste dagene skal sende varer rundt i forhandlet over hele landet, kan gå igjen. Det er snart tomt, ikke mange paller igjen. Så fylte opp lagret og tatt en kontroll. Og på gamlestølen sliter Carl med å huske koden. Løser det seg? Det er noe å huske ikke hva koden er. Jeg ble så stresset at jeg ikke husker hva den er. Det blir spennende. Hæ? Er det jente? Du har gått og annet sverd. Ja. Det kommer noen bjørner. Ja. Men heldigvis fikk han, uten at kundene markedet tok i koden. Nå er det bare å overbevise. Blir det salget tomt? Kjøkken er snekkeverste. Eget snekkeverste som de har. Alt av møbler er jo integrert i. Senger er integrert, skap er integrert. Plassbygd. Kunden har sett det de ønsker. Blikkene møtes. Det er tid for avgjørelsen. Skal, skal ikke. Veldig greit. Kjempefin hytte og god kvalitet. Og, ja. Akkurat som vi hadde håpet på. Blir det hyttebygging her, eller? Det gjør det ganske sikkert. Og med en happy ending er vi tilbake med de samme bedriftene og flere gode historier om en uke.